I dette tipset skal du få se hvordan du bruker tidtakerfunksjonen i Teams til å gjøre møtene dine mer effektive. Ja, nå kan du endelig få Teams til å passe tiden for deg. Så ikke gå glipp av denne, følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du bli bedre kjent med den nye tidtakerfunksjonen i Teams. Med denne aktivert får du en nedtelling som vises på skjermen under hele møtet. På denne måten kan du enkelt passe på at du holder deg til tiden, slik at du får effektive møter. Nå slipper du endelig at møtet blir surret bort i fjas og skravling uten mål og mening. Eller at møtet tar helt av og går utover tiden som er satt av. Som alltid er det enkelt å få til selv. Bare se her. Du kan begynne med å starte Teams-møte slik som dette. Her er det bare å bli med på møtet og husk å ta med deg godt humør. Men før vi aktiverer tidtaking i møtet, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Inne på møtet i Teams, ja, det er bare meg her. Når man skal møte seg selv i døra, hvorfor ikke gjøre det på Teams? Her skal du starte med å klikke på de 3 prikkene helt øverst på menyen. Deretter velger du tidtaker litt lenger ned på menyen, slik som dette, så er du nesten klar. Har alt gått riktig for seg, skal du se tidtakeren dukke opp her i venstre hjørne på møtet ditt. Som du kan se, er den automatisk satt opp til å telle ned 5 minutter. La oss se hvordan du kan justere og endre på tiden, og hvordan du kan aktivere tidtakeren i møtet ditt. Ønsker du å justere tiden som skal telles ned, så gjør du det enkelt her ved å klikke på pilene slik som dette. Du kan justere minuttene her til venstre, og sekundene her til høyre. Eller du kan bare skrive inn tallet i vinduet dersom du vil det. Du kan også legge til minutter til tiden ved å klikke på plussikonet sammen med tallet som du ønsker å utvide tidtakeren med. Her kan du velge mellom 1 minutt, 2 minutter, 5 minutter og 10 minutter. Enkelt, ikke sant? Nå når du har klart å starte tidtakeren, ja, så gjør du det enkelt og greit ved å klikke her på start. Som du kan se begynner tidtakeren umiddelbart med øyeblikkelig virkning og telle ned møtet. Den viser deg hvor mye tid du har igjen av møtet ditt her oppe til venstre på tidtakerklokken, men også via denne tidslinjen som sakte, men sikkert krymper for hvert sekund den teller ned. Dersom du skravler for mye og tiden løper fra deg, får du denne meldingen på skjermen. En tydelig indikasjon på at du har gått over tiden og må skjerpe deg litt. Kanskje på tide å avslutte møtet nå. Har du likevel lyst til å skravle mer, kan du enkelt overstyre og klikke her oppe på sirkelikonet, oppe til høyre på tidtakeren. Så starter du nedtellingen på nytt. Tøft, ikke sant? Husk at du også kan sette tidtakeren på pause dersom alle i møtet trenger en strekk på bena. Ønsker du å fjerne stresset fra tidtakeren, og ikke la deg diktere over hvordan du skal lede møtet ditt, ja, da er det bare å huke den vekk fra menyen, så forsvinner den like raskt som den dukket opp. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.